Plutselig så fikk jeg en telefon fra barnevernet at de hadde hentet ungen i barnehagen. Jeg skjønte ingenting. I utgangspunktet så akuttplasseres barn hvis de står uten omsorg. Og det kan være at de de facto står uten omsorg fordi noe har skjedd med foreldrene, at de er alene og noen må ivareta dem. Da vil jo barna komme tilbake til foreldrene straks alt er i orden igjen. Den andre situasjonen er at foreldrene er ute av stand til å ta seg av barna, utløst av for eksempel rus eller psykiatri eller vold, seksuelle overgrep, det er alvorlige hendelser. Eller ved alvorlige atferdsutfordringer hos barn og unge. Så det at barnet plasseres akutt, det er fordi det er en akutt situasjon, men barnet må stå i fare for å utsettes for skade, og fysisk eller psykisk. Da. Det er alvorlig bekymring. For noen foreldre så kan det være overraskende og uklart hvorfor barnet blir flyttet av barnevernet. Jeg tror det er sjelden at foreldre får uttale seg før et barn flyttes. Jeg tror barnevernet reagerer der og da med å hente barnet, og så hører de etterpå hva som eventuelt har skjedd. Ved akuttplassering så bør barnevernstjenesten etterstrebe å ha såpass raskt møte med foreldrene, gjerne før akuttplassering, men i alle fall umiddelbart når akuttplassering skjer. Sånn at foreldre forstår og har fått informasjon om det gjelder. Barnevernet må sende inn vedtaket om akuttplassering til nemnda innen 48 timer. Så snart barnet er blitt akuttplassert, så bør man ta kontakt med advokat. For advokaten kan hjelpe deg gjennom hele denne prosessen. Både med å innhente dokumenter fra barnevernet og skrive en klage da, på vedtaket. Advokaten vil også kunne gi råd og veiledning underveis. Nei, det kan de ikke. Nei. I en akuttsak så har du krav på fri rettshjelp. Det betyr at det offentlige betaler advokaten din. Men det er ikke et ubegrenset antall timer, så man bør være litt nøye med hvordan man bruker advokaten, så at man får best mulig juridisk hjelp. Jeg har noen spørsmål som jeg gjerne vil stille. Ja. Når nemnda har godkjent vedtaket, så kan jo foreldrene klage på det. Og da kommer klagesaken opp veldig fort, ofte innen en uke eller på et par dager. Og da fører man vitner, og saken behandles som et veldig kort nemndsmøte, det er kanskje en halv dag eller noe sånt. Hvor advokaten til foreldrene vil jo da si hva de mener er situasjonen, og så vil barnevernets advokat gjøre rede for hvorfor de mener akuttplasseringen var riktig. Møtet ledes av en nemndsleder som fungerer som en dommer. Og så blir det en avgjørelse etter veldig kort tid, der også kanskje innen en uke. Og hvis man har fått medhold i klagen, så kommer jo barna tilbake. Den dagen her har jeg ventet lenge på. Jeg også. Ja. Men hvis barnevernet får medhold i at akuttplasseringen var riktig, så opprettholdes plasseringen. Da blir barnet værende i beredskapshjem, som de ofte plasseres i. Sånn. Akuttvedtaket gjelder så lenge situasjonen er akutt. Så hvis situasjonen kan avhjelpes med andre hjelpetiltak, så skal akuttvedtaket egentlig da avblåses. Barnet skal hjem igjen. Selv om det er fattet av et akuttvedtak, så gjelder jo ikke det ubegrenset. Så hvis barnevernet mener at bekymringen er så stor for barnets situasjon, normalt sett også, at man bør plassere barnet i fosterhjem eller i institusjon, ja, så må de starte en sak der temaet er omsorgsovertagelse for barnet. Og det må de gjøre innen 6 uker, ellers så faller akuttvedtaket bort. Da hjelper advokaten deg med å forberede saken, som senere skal behandles i nemnda i forhandlingsmøtet. Mange foreldre er positive og ønsker å få hjelp av barnevernet, slik at de forbedrer sin egen situasjon, og barna kan komme hjem igjen. Og da kan det være naturlig å gå med på en frivillig plassering. Du kan få mer informasjon og hjelp på barnevernsforeldrene.no.